Cecilia, stäng oss på ja. Hallå? Jeg er da så heldig å ha han Yngve som onkel og gudfar. Så det er på en måte i min familie blitt en tradisjon at jeg som ung musiker lager sang og styrer for alle som har en stor dag. Og for en ekstra stor dag så har jeg laget en ekstra fin sang. Han onkel er jo som sikkert mange vet en pianist. En helt utrolig flink nå. Og jeg husker på pappas 40-årsdag så satt jeg og han onkel nede i gamlehuset hans og skrev en sang til han pappa med melodien The Rose. Så jeg tenkte det var ikke annet passende for jeg skrev en sang til han onkel og min nye tante med melodien The Rose. Jeg er nybegynner på piano, så ja. Utrolig bra. Fantastisk. Ok, vi skal videre. Ha det.
Tomato. I love that book.